Jeg er Bjørn Pils, og jeg er Survivor Man Oslo. Jeg har bakgrunn fra militæret, jeg har reist jorden rundt og opplevd mye røff natur. Nå har jeg kommet til Oslo for å gjennomgå den ultimate utfordringen, og overleve i storbyjungelen. Denne episoden, Frognerparken. Hei, og velkommen til Survivor Man Oslo. I denne episoden så skal vi til Frognerparken, også kalt Vigelandsparken, som ligger på Oslos beste vestkant. Og i enhver overlevelsessituasjon så er det veldig viktig å velge klærne sine med omhu. I den forbindelse har jeg valgt et enkelt og lett ungdommelig vestkantantrekk, som vil gjøre at jeg vil blende meg lettere inn med lokalbefolkningen og ikke skape ekstra oppmerksomhet. Vi ses i Frognerparken. Yes, da er vi i gang. Som man kan se med første øyekast, så er de flinke til å holde det rent og ryddig. Hvis det er store måkehaver overalt, det blir ofte måkt. Og hvis vi ser litt nærmere her, så ser man at de er veldig flinke til å strø. Her er det ikke glatt. Men da får vi bare komme oss videre. Vi har en stor park å erobre. I denne arktiske kulden er det ekstremt viktig å finne måter å holde seg varm på. Ok, vent da, ned nå. Ok, nå har vi noe her. Se der. Vestkantjenter er ofte solbrune året rundt og høye og spinkle. Ok, bare følg etter meg nå. Ok, nå tar jeg den. Og de er dårlig kamuflerte og klossete i sine alt for store boblejakker. Ok, nå skal jeg prøve å fange hunden der. Dette gjør dem til lette bytter på vinterstid. Det er veldig viktig å være rask. Nå skal det bli bra med jakke. Så jævlig kald. Men det som er viktig nå er å komme seg fort unna. Nå merker jeg begynner å bli sulten her. Hei, vent. Se her. Hei du. Hei. Så fin. Her ute. Hei. Så, skal du være med her? Kom da. Ja, kom da. Mat og varme. Det er de to viktigste tingene man trenger når man skal overleve. I kampen om overlevelse er man nødt til å ha en sterk mage, og man er nødt til å spise det man finner. Ok. Nå er det veldig viktig at vi finner noe ly for natta. Her er det veldig åpent, så vi er nesten nødt til å finne et sted som skjermer oss mer mot vær og vind. Noe som er essensielt i enhver overlevelsessituasjon. Hei, vent, se der! Den beste måten å finne seg ly på her på vestkanten er å bli med noen hjem på nachspiel. Men da er det ekstremt viktig å kunne snakke som de lokale. Halla. Er det nachspiel, eller? Ja, det er det. La meg bli med. Nei, sorry, altså, privat nachspiel. Privat nachspiel er ikke plass til folk som deg. Nei, kom igjen da. Nei, sorry, men ikke jeg har plass. La meg bli med på nachspiel da. Jeg er kul, liksom. Rone, jeg håper å ro deg ned da. Det er litt gøy, da. La meg bli med. Ta deg på et bokfell da. Ok, gjorde mitt beste. Vi får bare se om vi finner noe annet. Nå nærmer det seg natta, og jeg er nødt til å finne meg et sted å sove.
Se her! Hei, hei! Bare følg meg. Vær forsiktig nå. En typisk Oslo-narkis, og må ikke forveksles med de langt mer harmløse, er lik Oslo-selgerne. Denne ser ut til å være ruset, og vil ikke være aktiv før om noen timer. Ok, jeg legger meg her. Jeg skal nå legge meg i skje inntil han for å utnytte kroppsvarmen hans og konservere min energi. Vi vet alle at å legge i skje med hverandre er den beste måten å holde varmen på. Ok, det som skjedde nå, han våkna, og da er det viktig å bare komme seg unna. Vi kom oss unna. Jeg fikk kanskje to eller tre timers effektiv søvn der oppe. Men nå... Jeg tror jeg bare skal hvile øynene litt. I slik kulde må man for all del ikke sovne ute, for da er ikke døden langt unna. Morgen. Da tror jeg det er på tide at jeg finner meg noe mat. Hei, se her! Her har vi noe ut! Ifølge en Oslo-myte gikk en gang en liten jente seg vill i denne ugistmelde betongjungelen. Ifølge myten overlevde hun i 3 uker og fylla matretter som dette, som de lokale kaster fra seg mens de er ute for å bedrive sin parringslek i helgene. Helt perfekt! Denne kaloribomben er akkurat hva jeg trenger. Ok. Nå har jeg fått i meg mat. Kroppen føles sterkere og bedre, og vi nærmer oss målet. Så det er bare å gi gass de siste 100 meterne. Jeg har nå overlevd 24 beinharde timer i denne fantastiske, men utfordrende parken. Jeg har kjempet mot sult, kulde og søvnmangel. Her i storbyjungelen er det den sterkeste rett som rår. Woho! Greit. Ok, da har vi greit 24 timer i Frognerparken.